Ja, god dag. Nå sitter vi her da med Attac Norges leder, Marte Nilsen, på kontoret hennes. Og ja, tusen takk for at vi fikk komme, Marte. Jo, hjertelig velkommen. Vi kan jo først begynne med å spørre deg om, det er sikkert mange som lurer på, som ikke er så kjent med denne bevegelsen fra før. Hva er Attac egentlig, og hva er det Attac driver med? Ja, Attac er en del av en internasjonal bevegelse, en rettferdighetsbevegelse, som... Ja, hvis man skal si det litt sånn bredt, jobber med lokal mobilisering og grasrotmobilisering på globale spørsmål, men i lokalt perspektiv. Jobber med saker som angår folk der de bor, men som prøver å trekke globale paralleller og trekke ut essens fra liksom, global politikk. Da. Vi jobber mye med problematikken rundt ulandsgjeld, ikke sant? Verdensbanken, IMF, de problemene der, og Verdenshandelsorganisasjonen i forbindelse med det her å lage handelsregler som er ført til rettferdighet, mer enn en markedsadgang for riket. Og en god del saker som har med ting som dreier seg om ja, hverdagsmenneskets problemer i forhold til velferdsordninger, sosiale tjenester og sånne ting. Spennende. Hva er det som er de viktigste sakene å høre nå av det siste året, for eksempel i den tida vi står oppe i nå? Ja, det siste året så har det vært tre hovedsaker som vi har pekt oss ut som vi mener har vært viktige nå. Og det, vi har litt sånn forskjellige karakterer. For det første så har vi prøvd å kjøre en ganske grundig kampanje på det her med skatteparadiser og kapitalflykt, som er en typisk kjernesak for Attac. I det hele tatt å sette den problematikken på dagsorden i Norge, og ikke minst i forhold til utviklingspolitikk, viser hvor store strømmer av penger som strømmer ut av fattige land til rike land, og sette det i sammenheng med for eksempel mye bistand som gis. Og det er på en måte en slags opplysningskampanje som er rettet mot folk i Norge, men også mot politikere og ansvarlige folk i forskjellige organer i Norge. Da. Dette er også en del av en internasjonal kampanje som vi jobber sammen med blant annet Tax Justice Network. Og så har vi hatt selvfølgelig mye fokus på Verdens handelsorganisasjon, fordi at det var mye som skjedde der i sommer. Det var et sammenbrudd i forhandlingene. Det er et sammenbrudd som vi tror var nødvendig, fordi det lå an til en ganske sånn, ja, lukrativ avtale for de aller rikeste landene, EU, hvis man kan kalle det et land, og USA. Så paradoksalt nok så var det de som ikke godtok avtalen, for de syntes ikke den var lukrativ nok. Men vi syntes for det var veldig viktig å sette fokus på utviklingsrunden, da. At det som den runden i WTO nå ble kalt, at den faktisk handler mye mindre om utvikling enn det som blir sagt da. At den faktisk handler mest om markedsadgang for rike land i fattige land. Og det mener vi er viktig å få frem. Så det har vi laget en rapport om blant annet, og så har vi vært ja, opp og ned i media om den saken. Så er det selvfølgelig tjenestedirektivet som har vært en lokal viktig kamp som vi jobber med nå, som vi ser på en måte begynner å snu vår vei nå, tror jeg.